Ja, en liten snusehund, du. Hæ? Du er en liten snusehund. Ja. Reven rasker over isen. Ligner på en liten rev inn her også. Vi taletipper. Her er det godspor, vet du. Elgkalv, tenker jeg. Det. Skal vi se hvor lenge vi klarer å holde det, før vi blir ukonsentrert. Ja. Her. Det får faktisk enda, gitt. Elgen tissa. Ja. Ikke vært. Jeg er så flink, Dexter. Bra. Må du fortsette. Ja, marker litt på elgen. Må du fortsette her. Søk. Søk. Ja, nå har vi dottet av. Ja, må ikke komme deg inn. Sånn, ja, flink ut.